Seurosenius. Kanskje den siste sangen han skrev. Han hette overskriften «Alt er vel». Og det var en sang skrevet ved hans dødsseng. Og visste han det at han hadde ikke lenger igjen å leve, men likevel så hadde han en trøst. Og vi har hatt litt om Abraham. Ved tro døde han, står det. Og det er noe fint å kunne få leve av tro og dø av tro. At min Gud er nær, alt er slut, og troens strid som jeg kjemper her, den er slut. Nå priser Gud, jeg skal forbli fra alle sorger, snart bli fri fra synd og brist, for evig fri. Alt er vel. Gråt ei, min venn, gråt ei, min for meg. All min synd på seg, alt er vel. Og tåken som for øye lå, så hjertet klart deg Jesus så, den snar for sårene vike må. Sorg, snart synd og brist, jeg takket har for alle til sist. Kunne dyr sjelens beste vist, alt er vel. Ja, hør alle himmel og jord på meg, gjorde til regnes meg, alt er vel. For meg han loven oppfyllet har, for meg han syndens byrde bar, for meg hans død på korset var. Alt er vel. Med en fridesang, alt er vel. Jeg hører englenes harpeklang, alt er vel. Min bryllupsdag er kommet nær, all himmelens glede får jeg der. Halleluja, o Guds lam, alt er vel. Alt er vel. Ja, det finnes et budskap i en av bok, sier at jeg og du
til og med innenfor døden. Og vi føler det at livet har ikke vært så jeg håpte det skulle bli. Allikevel så skal jeg få lov til å synge i mitt hjerte. Alt er vel. Vi har snart samlet litt om Abraham disse dagene. Og folk har vært med på oppbruddet, omvendelsen til Abraham. Folk har fått stansa en kveld for løftet han fikk. Det uforskyldte løftet, som er egentlig et av de sterkeste bildene på evangeliet i Bibelen. Og som Paulus bruker mange ganger for å forklare evangeliet. Bruker Abraham som eksempel for å forklare evangeliet. Men det var sånn når man reiste vekk fra Ur, så reiste han ikke til noen himmel. Det var mye synd og mye ugudelighet i det landet han nå kom. Og ikke minst i Sodoma, der fikk vi lov til å se litt på lovløsheten som rådde. Og hvordan den skal rå i de siste dager. Og vi kan kjenne veldig på det. Og det er to, på mange måter, farer, skal man si det sånn. To veier som begge fører vekk. Det er lovløsheten og det er lovviskheten. Begge deler. En sånn stor fare som Bibelen advares om. Pass dere for fariseernes og saddukeernes lære, sier Jesus. Og fariseernes, det var lovviskheten. Og så var det lovløsheten som preget saddukeerne. Og i tid i dag som lovløsheten brer om seg, så skulle vi gjerne brukt alle møter på det. Men i dag skal vi heller se på et emne som handler om loviskheten. Og da skal vi til Galaterne 4:21-31. Og la den få lov til å fargelegge eller forklare for oss noe som skjedde med Hagar og Sara. Og skal vi lese ifra vers 21. Si meg, dere som vil være under loven. Hører dere ikke loven? Det står jo skrevet at Abraham hadde to sønner, en med trellkvinnen og en med den frie kvinnen. Trellkvinnens sønn ble født etter kjødet, men den frie kvinnens sønn ble født på grunn av løftet. Og i dette ligger en dypere mening, for disse kvinner er to pakter. Den ene er fra berget Sinai, og den føder barnet til trelldom. Dette er Hagar. Hagar er berget Sinai i Arabia og svarer til det Jerusalem som nå er, for det er i trelldom med sine barn. Men det Jerusalem som er der oppe er fritt, og det er vår mor. For det står skrevet, gled deg, du ufruktbare, du som ikke føder. Bryt ut i jubelrop, du som ikke har fødselsveer. For den enslige kvinne har mange flere barn enn hun som har mannen. Men vi brødre er løftets barn like som Isak. Men han som var født etter kjødet forfulgte ham som var født etter ånden, og slik er det nå også. Men hva sier skriften? Driv ut trellkvinnen og hennes sønn. For trellkvinnens sønn skal ikke arve sammen med den frie kvinnens sønn. Altså, brødre, er vi ikke trellkvinnens barn, men den frie kvinnens barn. Tenk på en liten sånn en epistel som han J.F. Løvgren skrev en gang. Han skrev Kamerat til barna. Og det var altså en, de hadde spist i kvelds, der satt barna, og der satt en kamerat til barna. Og så var det så likt. Begge to spiste, begge to koset seg ved bordet, og begge to hadde fellesskap. Men så kom altså kvelden. Og så måtte kameraten ut og hjem til seg. Så tok han en sammenligning med det å være en venn av de troende. Og så er det litt, men ikke selv være et Guds barn.
være en venn, en kamerat til Guds barna, men uten å være et Guds barn. Og så her har vi en sånn en sammenligning om en Hagar og en Ismael og en Isak. Så skulle leke sammen og være sammen og dele veldig mye av livet sammen, men til slutt så skulle de få en så stor forskjell, drive ut trellkvennen og hennes barn. Hadde ingen arverett, sto ikke et barneforhold. Det er en del allegorier vi kan ha i bilen. Allegori, det ordet allegori skulle vi gjerne ha sagt hva betyr før vi gikk videre. Det betyr at Bibelen sier en historie, forteller en historie til oss, og så er det en dypere mening unna. Han vil fortelle noe mer enn bare det, den historien, liksom. Altså, det gjelder å liksom få tak i den dypere meningen. Og vi skal være litt forsiktige med sånne allegorier, at ikke vi sier noe som Bibelen ikke hadde tenkt. Men her trenger vi ikke være redd, for her har Paulus sagt hva dette betyr. Det er altså historien om Hagar og Sara. Vi må ha en liten repetisjon om vi skal forstå det. Hagar var jo ei som var, jeg vet ikke helt hvor hun kom med på veien, om hun var med fra Ur, det vet jeg ikke, men i alle fall så ble hun ansatt underveis som trellkvinne. Som tjenestepike, og utførte helt sikkert en del oppgaver i huset til Abraham. De var et stort følge etter hvert. Det var mange oppgaver som skulle gjøres. Og Hagar fikk en arbeidsinstruks, og den skulle hun følge. Sara, det var jo kona. Så de hadde hatt et løfte en gang, hadde gifta seg og gitt hverandre et løfte. Og hun var... Hadde sikkert sine arbeidsoppgaver, hun gjorde, men det var mer av frivillig art. Hun var kona, ektefellen. Det var kjærlighet der, mellom Sara og Abraham. Det var en veldig stor forskjell, egentlig, mellom Hagar og Saras forhold til Abraham. Og så skjedde jo det etter 10 år i Israel, eller i Kanaan. Hadde Abraham enda ikke fått barn, så er det Sara som sier til Abraham at jeg kan visst ikke få barn, jeg. Det er nok ikke med meg Herren har gitt løfte til deg. Det er nok sikkert med Hagar. Så gå inn til Hagar. Og så gikk Abraham inn til Hagar. Og så fikk han et barn med Hagar. Og så skulle det altså føre til ganske mye vondt. Først mellom Hagar og Sara, de ble ganske så uvenner, så det førte til slutt så jakte jo Sara Hagar på dør og ut i ørkenen. Så tok Herren seg av Hagar, og så fikk han komme tilbake igjen, men senere så var det altså et fiendskap også mellom Hagars barn og Saras barn. Isak og Ismael, de var stadig uvenner. Og så sier Paulus: denne historien har en djupere mening. Vi leser en gang til. I dette ligger en dypere mening, står det i vers 24. For disse kvinnene er to pakter. Disse kvinnene er to pakter. Disse kvinnene altså betyr to pakter. Representerer to forskjellige pakter. Den ene heter loven, den andre heter evangeliet. Hagar representerer loven, og Sara representerer evangeliet. Han skal fortelle oss noe om loven og om evangeliet. Og det er sånn at forholdet mellom Gud og menneske, det reguleres av evangeliet. Det eneste budskap som kan gi et menneske fred. Og dette er så vanskelig for oss mennesker å forholde oss til, å skjønne. For er det noe vi skjønner, er det noe vi liksom får fra
fødselen av, det at alle fredsforhold reguleres ved lov. Fikk jeg spise frokost hos familien Nordheim i dag. Det var veldig fredelig og koselig ved frokostbordet. Men de hadde nok det var visse regler som gjaldt der. Sant? Vi begynner med lesing av formaten, og vi kommer til klokka 8:30, ikke sant? Og så for når vi skal ha noe mat, så spør vi, kan du sende meg grunnstykken, og kan du sende meg sultetøy, og så snakker vi ikke med mat i munnen, og så prøver vi å oppføre oss litt fint. Og så blir det et fredelig måltid, sant? Fred reguleres ved å følge en del regler. Så blir det fred. Hadde jeg reist meg opp på stolen og stått på stolen og liksom bare grapsa til og gjort meg til der, så hadde jeg sikkert blitt jagt ut. Tror du ikke det? Du spiser ute på altanen. På skolen er det akkurat likt, ikke sant? Den er regulert fred og ro. Skal du ha deg rett på skolen, så følg reglene. Jeg har vært lærer i mange år, og vi har diskutert regler opp og ned i mente. Hvilke regler skal vi ha? Skal vi ha lov til å ha mobil? Nei, sa vi. Skal vi ha lov til å være inne i friminuttet? Hvordan skal vi snakke til de voksne? Hvor mye lekser skal de få? Og så er det masse regler. Og så er det de elevene som lærer seg å følge reglene. De får det greiest på skolen. Det kan jeg love deg. Den som ikke følger reglene, den får masse ufred. Og sånn er det på arbeidslivet også. Sånn er det i trafikken. Følger du reglene, så får du fred. Så blir det greit. Og så tenker vi, sånn er det i forhold til Gud. Følger du reglene, så går det greit. Følger du reglene, så gjelder å finne ut av reglene. Gjelder å finne ut av hvordan jeg skal oppføre meg, hvordan jeg skal tro, hvordan jeg skal mene, hvordan jeg skal leve. Og så for dette her er så inn i vår tankegang at vi legger nesten ikke merke til hvor naturlig det er for oss en gang. Og jeg tror det går an å begynne på veien ved evangeliet, så kan du havne inn i dette her etter hvert. Så du trenger på mange måter også lære dette på ny og på ny og på ny, og forholde seg til Gud på en helt annen måte enn du forholder deg til alt annet i denne verden, ved troen på evangeliet. Dere som begynte jo sånn, dere som vil være under loven, og forholde deg til Gud ved loven, hører dere ikke loven? Hører du han ikke? Og han hadde sagt det gang på gang i Galaterbrevet, altså, den som vil være under loven, hører du ikke loven? Det er vanskelig å høre Guds lov, fordi han er så streng. Han går så inn i vårt hjerteliv. Det er ikke bare ytre regler, men det er denne lov som krever hele vårt hjerte, hele vår sjel, hele vår. Og så merker du at det er ikke så lett å gi Gud alt. Du kan gi han litt. Leser du i Bibelen akkurat som vi fikk høre i åpningen, og så skulle han jo fått hele min forstand, hele min konsentrasjon, og så får han bare halvparten. Av og til ikke det engang. Jeg hadde mange som stoppet før fjerde Mosebok. Abraham, han fikk et løfte en dag. Et løfte. Du skal få noe av meg, Abraham. Sånn kom evangeliet til oss, og kommer til oss som et løftesord. Du skal få noe av meg, du. Jeg har noe til deg. Og så går han få et land.
så skulle han få en sønn. Skulle han få Herrens velsignelse. Og det på et tidspunkt hvor han overhodet ikke hadde noe å rose seg av, står det. Altså et tidspunkt hvor han ikke kunne liksom peke på derfor gav du meg det, eller derfor ingenting i sitt liv. Og så viser Jesus oss i Galaterne at, som jeg leser, jeg må lese det en gang til, for alle var dere ikke da, men Kristus kjøpte oss fri fra lovens forbannelse ved at han ble en forbannelse for oss. Og så står det, dette skjedde for at Abrahams velsignelse skulle komme til hedningene i Kristus. Et løfte helt uten et eneste krav. Det gis til den som har ingenting. Og så vil den som mener han har litt, si at nå gir vi det litt for kjapt. Det vil bare bli misbrukt. Det vil bare bli til unnskyldning. Og det kan det bli. Det blir det dessverre for mange. Mange misbruker evangeliet. Men hvis det rett blir forstått, og forføre deg inn i et samfunn med Gud, få en vandring med Gud, sånn som det ble fra Abraham. Dette ble til en ny vandring sammen med Herren. Så er det det som virkelig skaper et nytt liv. Dette budskap, dette uforskyldte evangeliet som han fikk høre denne dagen i Ur, det forandrer hans liv. Totalt skapte en helt ny livsretning. La oss se litt på disse to kvinnene. Hagar. Hun forholdte seg altså til Abraham ved hjelp av en del arbeidsinstruks. Hun hadde en del oppgaver hun skulle gjøre i løpet av dagen, og når hun hadde krysset av dem, så kunne hun ha fred. Ikke sant? Sånn var det for Hagar. Nå kunne hun krysse av, nå har jeg vasket gulvet i dag. Det sto på arbeidslisten min, nå har jeg kokt middagen i dag. Så det stod på arbeidslisten, så skulle jeg feie ut forbi teltet til Abraham. Da kan jeg krysse av det. Og så nå kan jeg gå hjem til meg. Nå har jeg gjort det som stod på arbeidsinstruksen min. Hagar hadde en sånn arbeidsinstruks. Men det gav henne aldri arverett. Mens Sara ble valgt av Abraham en dag. Vil du bli min? Og så fikk hun leve med Abraham som en ektefelle. Ja, jeg tror nok ikke hun var arbeidsledig. Det var nok ikke sånn at hun gjorde ingenting. Men det var av en helt annen motivasjon. Helt annen drivkraft. Det er en del sånne som kan stå på din arbeidsinstruks, du som vil være under loven. Det er noe du skal føle. Hvis du føler det sånn, så tenker jeg nå kan jeg ha fred. Det er noen bud som går på å gjøre. Det er noen bud som går på å gjøre, på å mene. Det er noen bud som går på å oppleve. Og så forholder du deg til Gud. Du er liksom en sånn arbeidsinstruks. Så når du kan krysse av deg, så tenker du at du har fred. Hagar. Vi skal legge et merke til at Hagar var tjenestepika. Og det er godt om loven får lov til å være for deg. En tjenestepike. Ikke ektefelle. Saga var ektefelle. Evangeliet skal få lov til å være din ektefelle. Men Hagar var tjenestepike. Og det står sånn at lovens oppgave, det var at det skulle være en pedagog. Og vet du hva en pedagog er for noe?
pedagog. Jeg jo pedagog. Tuktemester til Kristus står det, loven skal få være vår tuktemester eller vår pedagog til Kristus. Og pedagog, det er en som tar et... Det var egentlig ikke en lærer opprinnelig, en pedagog. Det var liksom bare en som skulle lede eleven til læreren. Så pedagogen skulle liksom ta eleven i hånda, og så kom her, nå skal jeg vise deg veien til læreren, og så tar han hånden i hånda, og så går han til skolen sammen med eleven. Og så lærer han, og så viser han vei til læreren. Det er ikke så mye i seg selv, men han har en oppgave, en veldig viktig oppgave, og sånn skal loven få lov til å ta deg i hånda. Han gir deg aldri noe arverett. Han gir deg aldri fred. Han gir deg aldri en følelse av at nå er det rett med meg. Men han vil lede deg til Kristus. Han skal få være en tjenestepike. Utføre en tjeneste. Derfor er det så viktig at vi ikke mister loven. I sin fullstendighet som han står, akkurat som han står. Og ikke liksom bare lempe han, eller prøve å tie han i hele, eller på noe vis. Da kommer ikke mennesker til Kristus. Og så kan det være du kjenner deg anklaget av loven. Det er så mye den ber deg om som ikke du klarer å gi. Kanskje du skal takke han? Takke han for det, tjenestepiker di. Som sier det, ja, takk for at du har gjort det sånn at jeg ikke finner trøst i noe annet enn Jesus. Takk han, når du kjenner anklagen. Takk for at du minner meg om det. Takk for det. Og så skal du få lov til å glede deg og være hager i hus. Men du skal bare være tjenestepika. Evangeliet skal få lov til å eie ditt hjerte. Og så ble det jo sånn, vet du, at Hagar, hun begynte å få ta ektefellens plass, fordi at hun fikk barn før Sara. Sara hadde jo ikke barn. Og så ble det sånn at Hagar begynte å ta ektefellens plass. Da ble Sara det sånn at Sara ble jagde Hagar ut. Og Abraham ble litt overgitt over det, at han jagde, og så sier Gud til Abraham, lyd Sara i det. Gud var enig i det. Altså når Hagar tar ektefellens plass i ditt hjerte, det som regulerer ditt forhold til Gud, det som skaper fred, det som skaper visshet, det som skaper glede, det som skaper barneforhold. Når Hagar vil inn der i ditt hjerte, får du jage han ut. Skal ikke Hagar være. Skal få lov til å være tjenestepika. Men ektefellen, det skal få være Sara. Skal få evangeliet. Jeg tar også med en annen forskjell mellom disse to, som kan være nødvendig og godt. Sjelesørgere skal legge merke til. Det var at Sara var eldst, og Hagar var yngst. Og sånn er det veldig viktig for Bibelen å understreke. Evangeliet er eldst. Evangeliet kom først, og så kom loven senere. Og der står det i Romerbrevet 4:10. Der står det sånn. Ja, jeg tror jeg hopper over den. Jeg tar heller Galaterne 3:17. Der står det sånn. Jeg mener da dette, en pakt som Gud tidligere har stadfestet, blir ikke gjort ugyldig av loven som ble gitt 430 år senere, slik at den skulle sette løftet ut av kraft. Evangeliet kom først. Og så kom loven ved Moses 430 år senere. Men den altså tar ikke bort løftet. Og så hadde jeg bare lyst til å si det som på sånn sjelesørgerisk. Du fikk lov til å tro deg frelst en gang. Ved evangeliet.
Og så kommer loven på besøk. Mange ganger så kommer den på besøk etterpå. Og så sier han noe til deg som ikke er feil i ditt hjerte. Og du erkjenner det. Du lever i lyset. Fornekter det ikke. Men du kan si, du lov, du kan ikke ta fra meg det som evangeliet ga meg. Fint at du minte meg på det. Evangeliet kom først. Og du lov, om du kommer når du kommer etterpå nå, så tar du ikke fra meg det som evangeliet ga meg. Det er det Paulus vil si her. En pakt som Gud tidligere stadfestet blir ikke gjort ugyldig av loven, som ble gitt 430 år senere. Sara var eldst, Hagar yngst. Så hadde jeg også lyst til å understreke, Hagar fikk barn. Loven kan skape barn. Beslutninger kan skape forandringer. Viljekraft kan skape forandringer. Inspirasjon. De blir inspirert med mange i lag. Jeg har lagt merke til det har en del unger på bibelskole som har gått der, og folk kan bli veldig inspirert, vet du, når de er mange i lag, og de kan gjøre så mye og bli så ivrige i tjenesten at det stråler de. Det er jo noe fint. Men jeg ser mange av de, når det går en stund, så går de trøtt. Går trøtt. Det var noe de hadde, av og til kjenne på, de hadde ikke opplevd. De hadde ikke opplevd virkelig å få hva evangeliet kan bringe inn i deres liv. Av fred, av glede i forhold til Gud. Loven kan skape barn, kan skape forandring, kan skape kristen bekjennelse. Hagar kan likevel bare skape en kamerat til barna. En som liggende, en som til slutt må høre, driv ut trellkvinnen og hennes barn. Skal ikke arve. For det er nemlig sånn, det er bare ett budskap. Ett budskap som bringer et fred inn i et menneskes hjerte. Det er bare ett budskap som føder barn. Så når evangeliet får komme så fritt som det fikk komme til Abraham første gang. Skal jeg minne deg igjen hvordan det var? Når han fikk tro det første gang, Romerbrevet, var det vi leste det, i vers 4. Dersom Abraham blir rettferdiggjort på grunn av gjerninger, da har han noe å rose seg av, men det har han ikke for Gud. Er du der? Du har ingenting og roser deg fra Gud. Og det er ikke bare et munnhell, det er ikke bare noe du har lært, du skal si liksom, for det vet du at det sier de andre, men du er en dyp, dyp erfart, det er noe du erkjenner i ditt hjerte. Du er full klar over det. Jeg har ingenting roser meg for Gud. På det tidspunkt møtte Gud han med et løfte. Du, min venn, skal få et land av meg, en himmel. Du skal få min sønn, du skal få min velsignelse. Alt sammen for min sønns skyld. Og for min sønns skyld tar jeg deg til meg, tar jeg deg som mitt barn. Så får du... Det var så fint med å lese hvordan Abraham stadig vil minne om dette løftet. 6 ganger leser jeg det, hvor Abraham
bli møtt av Gud ved det samme budskap. Jeg hørte det når han kom til Kanaan, etter han hadde skilt seg med Lot, etter han hadde tullet med dette med Hagar og egentlig vist veldig vantro der, og er sikkert full av anklage, så møter Gud han igjen. Og igjen, og igjen. Og minner han om det løftet. Det gjelder fortsatt, det gjelder fortsatt, det gjelder fortsatt. Hold du fast ved det løftet jeg gav deg den gangen. Ingenting tar det bort. Hold fast. Og så er det altså dette evangeliet. Det skaper barn. Isak. Kan han få spørre om hvordan fant du fred med Gud? Hvordan fant du fred med Gud? Hvordan kom den fred og visshet, hvis du har det i ditt hjerte? Hvordan fant du, hvordan skjedde det i ditt liv? Var det ved at du nå gjorde du noe rett? Nå skjedde det en forandring i ditt liv som liksom, ja. Nå var det et eller annet du fikk å rose deg av. Eller var det sånn, du havnet i den situasjonen, jeg har virkelig ingenting å rose meg av. Jeg må få tro evangeliet sånn. Og så får du leve sånn. I tro dro han opp, i tro levde han, i tro døde han. Og sånn tror jeg Herren vil si oss. Jeg må få lov til å minne deg om det ene verset der i Gled deg, du ufruktbare, leste vi. Gled deg, du ufruktbare. Sara kunne jo ikke få barn. Gled deg, du ufruktbare. Du ser så lite frukter i ditt liv. Du ser så lite frukter i ditt liv. Gled deg, du ufruktbare. Det er et budskap til deg, dette med evangeliet, ser du. Du får ikke liksom heller finne fred i dine frukter. Det skulle vært så mye mer av deg. Og så står det, gled deg, du ufruktbare. Sånn kan bare evangeliet si. Og så, ja, gled deg, du ufruktbare, bryt ut i frydrop. Men her er vi brødre, men vi brødre er løftets barn, like som Isak. Og det er så godt å få lov til å si, det finnes et løft ifra Gud som skaper ekte barn. Ekte barn. Ja, kjære Jesus, takk for det. Det gis oss et løft ifra deg. Og du vil inn i våre hjerter med det. Gjør oss til dine barn, og gjør oss til dine frivillige tjenere. Ikke treller, men frivillige, frivillige tjenere. Gjør du det under Jesus i våre liv, og i den verden vi lever i. Amen.